Klarer du å ønske velkommen til en vlogg, eller, Ragnhild? Ja, velkommen. Du puster. Velkommen til Besalt, alle sammen! Velkommen! Til årets første høydedøgn. Ja, til baktroppen. Yeah! Gruppettoen! Eller hva, Maren? Velkommen. Det går bra nå? Ja. Her. Selvfølgelig The Italian Stallion trippende bak som en provoserende italiener. Det blir man vant til. Bare se på den utsikten her da. Wow! Ok, god morgen. Nå skal vi ut på økt, mens alle andre i denne lille byen er der på det boulangerie. Nå spaker den. Det er jo da en fantastisk dag i Besans. Jeg vet ikke helt. Besan. Jeg føler at hvis man skal snakke fransk, så bare kutter man halvparten av bokstavene, så blir det riktig. Besans skrives det. Besan. Ja, noe sånt nå. Ikke helt sikker. Og der har vi Juni. Vi skal ha intervall. Juni skal gå klassisk. Jeg er veldig misunnelig. Jeg er litt keen på å være med på klassisk intervall. For å få litt fart på diagonalgangen. Det er jo sjelden vi gjør det. Jeg burde få Sverre til å filme deg litt i dag for å få diagonalgangen på film. Ja, det trengs. Jeg tror ikke han trenger å filme i 2-3 løp motbakke, sånn, for selvtilliten sin del. Jeg har ikke noe behov for å se det etterpå. Der, se på han. Der har vi han. Wow! Hva sier du, Ragnar? Hei, hei! Er det en fantastisk dag i dag? Helt fantastisk. Sol og god temperatur. Oi, oi, oi. Ikke dra deg buksa nå, Juni, nå filmer jeg. Pass på! Dra deg buksa nå, nå filmer jeg. Ikke dra deg buksa nå. Nå ble det godt, følte jeg. Det må liksom gjøre litt vondt. Hvor varmt tror vi det er? 4. Ikke tøff deg nå. 7 grader. Ja, og 4 grader er bare var ute i 10 minutter. Det er iskaldt. Er det kjøleskap? Kjøleskapstemperatur, 4 grader? Ja. Ok, jeg må kjenne en gang til. Det er jo kaldt. Ja, ok, det er faktisk sykt kaldt. Aha! Frostskader. Det er litt flere. Ok, jeg trekker meg 4 grader. Lett. Det er bare vi som er maskin. Står du opp på bilen for å være enda høyere nå? Ja, må sanke høyere med. Hvor høyt er det høyeste du har vært, Maren? Det blir vel her da, jeg vet ikke hvor høyt det er. 2770? Ja, 2770 og en halv. Og en halv, ja. Det biter nå, ass. Maren måtte bare stå litt høyere, skjønner du, for å bli enda høyere i høyden. Tenk at det alltid kommer til, liksom, uansett hvor det går, så kommer du til å være høyere. Ja! Å, du er heldig, du er enda høyere. Ragnhild er høyest, kanskje. Wow. Oi, oi, oi. Hvor høyt er vi? 3305.
50. Åh, det biter, altså. Det er gammelsen å stå stille. Her var det snø, da. Ja, uksklig utenfor der, bare. Vet ikke hva som er under. Altså, alle de andre som er her oppe, de har gått mye kortere tur enn oss, jeg bare sier det. De har gått kun siste delen. Ja. Og du var med i 26 minutter før det, da. Ja, sant. Ragnhild målte jo 0,8 nede i lia her, så hun var jo så pigg at jeg visste ikke hva han skulle gjøre å se. Kom her, ny rekord! Angrer litt på den spurten der. Den er grei! Ny dag, nye muligheter. Det er dritkaldt. Hva var det varmere enn sist? Maren er jo helt maskin, da. Så der. Oi, nå ble det varmere. Legend. Ginger. Det er noe ginger-gen som gjør at man tåler den kulla der. Jeg er helt sikker på det. Bjørn Dæhlie også, sikkert ikke sykt god i kulekulk. Se på den da. Se på den da. Hallo. Hvor søt. Å, det er fuglene. Er det en brug? Se den her. Nei, det er mini-blub! Den er sur. Jeg vet det. Men jeg har holdt han sneile, ja. Hvilken da? Ja, men jeg har holdt han som er bak der. Hei, hei! Ok, nå skjer det ting her. Hva skjer? Jeg tror det. Jøs, det er jo mange, da. De har kommet til svingen. Jeg føler at vi har fått den der, hva heter det, kongen. Ja, vi har virkelig fått Grand Hotel her. Står vi veldig på utstilling? Ja. Ja. Litt saktere, Ragnhild. Så fine de brillene. Takk, det er 26. Jeg kledde meg kjempegodt. Men vi skjønner jo ikke helt hva de feirer, eller? Jo, det er Jomfru Maria som... Å, ja. Er det det vi feirer? Ja, det var incest. Hei, hei, sensur. Det var det vi lærte av KRLE-læreren vår på en tid, vel? Ok. Ja, vi var litt mer opptatt av det markedet der. Ja, de er veldig søte. Altså, dette her synes jeg var utrolig gøy, at vi får oppleve dette. Ja. Jeg føler som regel, så ser vi liksom ingenting Nei. Når vi reiser rundt. Jøss, yes. Skal de gjennom her også, eller vi får jo virkelig? Jo, midt i der. Det er presten. Ja, der ja. Ja, han går og synger, ja. Det første jeg vet ikke helt hva det betyr, men det andre skal hjelpe mot å gi tilbake selvtilliten, stimulere kreativiteten og utvikle et positivt mindset. Ja, han sa akkurat det samme. Si noe til henne. Ingrid har kjøpt en magisk ring. Nå ble det for mye for den. Ja, det skulle gjennomprede selvtilliten og gi meg et positivt mindset. Det røk. We'll be right back.
Kjærag-Bolten, avdeling France. Sjekk badeland, liksom. Det er det perfekte badeland. Wow! Badeland? Ja! Åh, Maren har så lyst til å bade! Jeg vet! Wow, se der da! Små pulper, pulper. Oi, det var fint! Se på alle kvulpene! Det er sånn perfekt. Åh, det er et hjerte! Sånn rumpehjerte! Nå prøver Ingrid et høyre våpen. Hun er jo egentlig links, som egentlig er en svakhet. Men nå har hun muligheten til å vise at... Vær skralt. Ja. Alt. Fy faen. Start med treff. Fortsett med bom. Det er en veldig fin stilling. Litt høy venstre skulder, nei, høyre skulder bare, men ellers er det jo veldig mye bra. Sjelden har jeg sett noen som har knipet igjen øyet så mye. Du har ikke sett en dritt, da. Jeg har mye større bollekinn enn deg, det er det som er problemet. Jeg ser liksom ingenting inn. Det kan du svare igjen i. Du må huske å åpne det riktige øyet. Jeg vet ikke, jeg tror det er sånn. Nei, feil øye. Høyre skal være oppe. Nå har jeg mistet helt koordinasjonen. Du gjorde riktig på første, men traff du på en annen musikk. Men det skjønner jeg ikke helt. Jeg ser ingenting igjen da. Skikkelig dumt. Du traff en da. Da kan jeg prøve en til. Har du flere skudd? Ja, men det kommer sånn. Var det du eller jeg som traff deg? Jeg tror det var meg. Det er lettere å skyte links med egen men det der satt jo som slur på det, Ida. Hei! Men jeg sikter nå litt med venstre også. Jeg skal ha den klassen på andre siden.